Pascal Molle. Ze Molle Rudersen. Blo. Ja. Blo, Blo en Wint. Det var en sommerdag i Nesebyen, Jakob. Og våre skotter skulle få seg nye farger. Og Råkman sa, nå går vi ut og maler hele huset ferdig, så vi får oss nye farger på vårt kondus her i Nesebyen, Jakob. Og dippe, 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 og dippe, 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 dippe. Det er ikke lett å male Rådhus i Unnjargat, for alle vil jo helst ha sine egne farger. Og det som skjedde var at Rådhuset ble farget i de merkeligste farger som går an. Det går jo bare an i det som er Unnjargat! Og dippe, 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 dippe. Og noe måte til denne gørløy det hele endte med at vinteren kom og hundte. Sandhusen Rådhuset er noe med grønne farger, og vi er stolte her i neste byen der gang. Og vi vil ikke bytte farge på vårt rådhus som vi selv har farget, for vi vil jo ha det som vi har det her i neste byen der gang. Ja, det er god farge, da.